Og man trenger fire leser, og man får det for å synge. Man finner til at toffen og øyne, loffer det et ord. Tal loffer lammer. Bare tal det til spøye, da sier de sammen. Bare tal det til spøye, man til tal det jeg slummer. Til tal det jeg slummer, til tal det jeg slummer. Bare tal det til spøye, man til tal det jeg slummer. Det tok på, det tok på, yeah. Og det tok på. Sing a song that's a past students' project. Kia ora, hello, one, two. Kia ora, hello.